Hva? Hvem er det som kjører? Kloa-roa-molar! Hun kommer fra toeren. Høyt oppe til høyre. Posisjon nummer to. Hun er i gang. Hun kommer ut av renna i stor, stor fart. Speedchecking. Chloe is dropping in, maybe. Ja da, this is nice skiing from Chloe. Var det Chloe? She's from France. Hun kutter inn for å få med seg the last drop on the top. Ja, det kan jeg gjøre. Chloe! Big nice turns! Give it up from the French girl! Chloe! Roa Molar! Sexy nice girl.